Da tar jeg denne fine drikkeflasken her. I'm not strong for a girl, I'm just strong. Ja, en drikkeflaske her. God morgen, folkens. Hjertelig velkommen til en ny video. Jeg har kjøpt med en ny lense, en Tamron 17-28mm. Nå er den på full zoomet inn, altså 28mm. Og det var det laveste jeg fikk min forrige linse. Og nå skal jeg zoome ut. Så mye mer får jeg i framen nå, på grunn av wide-angle-lensen. Jeg er sykt fornøyd. Veldig glad for at jeg kjøpte denne lensen her, og alltid ønsker meg en wide-angle-lens. Så det kommer til å bli mye bra filming med denne lensen her, ass. Så da starter videoen her i senga igjen. Jeg har da frokosten min her, 100 gram havregryn, 280 gram melk, en kopp med bær og 40 gram proteinpulver. Nydelig frokost. Nå er klokka 11.20, det er lørdagsmorgen. Jeg har jobbet 50 timer denne uka her. Skal jobbe 8,5 timer i morgen også, det blir 58,5 timer denne uka her. Kjenner at det var dritig å sove lenge i dag. Men stod fortsatt opp relativt tidlig, klokka 10. For å skape sånn familieselskap senere i dag, så jeg må rekke å trene først. Så etter frokost skal jeg dra på gymmen, så det blir nice. Jeg har low-key gått litt viral på TikTok igjen. Jeg la ut en video for litt siden hvor jeg screenrecordet Alex Eubank som sa at han følger fans og bla bla bla. Så jeg screenrecordet det, viste at han har følt med. Og så fikk jeg sykt mange til å tro at han kan følge alle da, så ja, den videoen popper nå for å si det sånn. Jeg la den ut for sånn 1,5 uker siden, den hadde 20 000 visninger i går, så plutselig da, gikk den til nå 350 000 visninger. Så ligger på 73 000 følgere på TikTok nå, så målet mitt er egentlig 100 000 før nyttår, så vi får se om det er mulig. Man vet aldri med TikTok, du kan legge ut en veldig enkel og simpel video, og så blow den opp, eller du kan jobbe drithardt med en video som vi ser flere norske brukere gjør, og så får den et par hundre visninger bare. Så det er litt dumt, men det er også litt bra. Sånn er det, det er litt urettferdig. Uansett, nå skal jeg ligge her, spise dette, og så se på litt YouTube før jeg drar og hitter gymmen. Det ble litt Peter André Kulid. Ok, så da var det på tide med pre-workout. Da blir det Aware Nutrition sin Sweet Peach Flavor. Så gønner vi en gigascoop. Fortsatt min topp 2 PVO. Litt deo. Folk som ikke bruker deo på trening. Altså, jeg har ikke ord engang. Første inntrykket, det er sett standarden, og har du ikke på deo på trening, say no more. Så, på leg days, bruker jeg alltid intro workout. Da tar jeg denne fine drikkeflasken her. I'm not strong for a girl, I'm just strong. Ja, en drikkeflaske her. Så gønner jeg en liten desiliter med det her. Tilsvarende litt over 200 kalorier. Perfekt å ta mid-workout på leg days. Du får påfyll av energi, og det er dritdigg på tunge leg days. Test ut. Så det blir leg day i dag. Kommer til å starte med mine to pre-exhaustion øvelser. Ikke sikkert jeg kommer til å filme dem. 1-2 set på leg extensions og på leg curls. Veldig lettvekt, høye reps, bare for å få blod i låra før jeg går over til min compound, som blir hex squat. Der kjører jeg mange feeder sets opp til ett top set på 12 reps, altså to back-off set. Så der har jeg tre totale effektive set. Så kjører jeg sittende calf raises, ett litt sånn tilvenningssett, og så fire effektive set. Deretter kjører jeg leg curls, ett tilvenningssett der igjen, for så gønner jeg tre effektive set. Så kjører jeg hip abductors og hip adductors. På begge øvelsene kjører jeg ett lett tilvenningssett og to high rep set, helt til failure egentlig. Da snakker vi rundt 20 reps. Etter det kjører jeg siste øvelse på bein, nemlig leg extensions, ett tilvenningssett, tre effektive sett, og så kanskje et par sett på mage på slutten. Effektive sett vil si mindre enn 4 reps fra failure, som er nok til å stimulere til muskelvekst. Det er veldig individuelt hvor mange effektive sett per muskelgruppe kroppen din kan takle, men når du finner ut sånn røffelig hvor mange sett, så kan du teste ut sånn som jeg, for eksempel på leg curls da, kjører jeg tre effektive sett, hvor jeg da startet med en vekt hvor jeg fikk 8-8-8, og de 8-8-8-erne prøver å jobbe opp til 12-12-12. Så kanskje i dag får jeg 10-10-9, og så neste økt prøver jeg å få 10-10-10. Neste økt etter det prøver jeg å få
11-10-10, hvis ikke 11-11-11, ikke sant? Helt opp til 12 på alle tre, med god teknikk. Veldig mye fokus på å gjøre skikkelig reps, ikke cheat repsa. Hvis du cheater repsa, så cheater du kun på deg selv. Hold repsa strikt, sånn at du får en fin flyt i øvelsene, og at du ser lett framgang. I tillegg til at du vet at repsa var bra nok til å kunne øke vekt, ikke sant? Fordi hvis du konstant øker vekt, så er det ganske stor sannsynlighet for at repsa blir dårligere og dårligere. For da tar egoet for stor plass. Men nok info. Håper det var noe lærerikt i det jeg sa. Nå blir jeg ned på gymmen og tester ny wide angle lensa mi, og ser om vi får nok en nice klipp om denne leg dayen her. Så let's go! If you work your time. Helt hva som skjedde, fordi med en gang jeg kom inn på gymmen, begynte å filme litt, så fikk jeg varsel om at det var lavt batteri. Det gikk liksom fra 60% fra jeg begynte å filme litt sånn oppvarming og sånn til 20%. Så det var litt dumt, jeg fikk ikke filme så veldig mye, men jeg hoppet over to øvelser, for det ble litt for dårlig tid egentlig. Var litt for treg med å komme på gymmen. Hoppet over mage, hoppet over utsiden rumpe, men det er ikke det verste. Annet enn det er en dritbra økt. Jeg kjente litt knasing i ryggen forrige leg day, så jeg tok litt ekstra hensyn til ryggen på hack squats. Plasserte beina mine litt lenger opp, sånn at jeg slapp å arche ryggen når jeg kom i bunnposisjon. Og så kjørte jeg bare repsa generelt sakte, sånn at jeg slapp å få en ubehagelig bounce i korsryggen på bunnposisjonen. For å hindre at jeg får en eventuell kink eller et eller annet bank i bordet. Nå er jeg dritsliten. Skal kjøre til besteforeldre mine nå snart, så skal jeg på middagsselskap. Kanskje få filmet et bittelite klipp derfra, vi får se. Så skal vi vise dere post-workout måltid mitt om 3, 2, 1. Så dette er da post-workout måltid mitt. Det er da 400 gram cottage cheese, 2% fett, en Yoplait yoghurt, eller hva noe enn det heter, og en kopp med frosne bær, ca. 150 gram. Dette er packed med proteiner, low cal, perfekt etter trening. Her snakker vi faktisk nesten 60 gram proteiner til så vidt over 450 kcal, pluss smaken. Amazing. Dette spiser jeg egentlig til lunsj på jobb hver eneste dag, men da bytter jeg til ut yoghurten med vanillesaus hvis vi har det. Og det skal love dere er, det er amazing, ass. Det smaker ut som en dessert. Bare at den smaker enda bedre på grunn av innholdet i tillegg, så det blir jo basically en 12 av 10 snack. Eller dessert, eller lunsj, eller hva noen må kalle det. Men ja, nå begynner tiden å gå frem her, og jeg må spise opp dette, kjøre til besteforeldrene mine, for det er der det skal være familieselskap. Han er egentlig ikke hvem som kommer, men det blir sikkert bra. Da har jeg akkurat kommet hjem fra familieselskapet. Jeg er drittrøtt, fordi jeg kjenner at uka med jobbing har tatt på noe, ass. Herregud. Klart ikke sitter ro uten å dabbe av eller gjespe et sekund, vet du.
Men ja, nå skal vi lage med pizza her. Kjøpte en litt forskjellig. Pepperoni, ost, rømmedressing, vetemel, pizza, saus. Hatt opp i gjær, skal blande opp i vann, og så lage en digg pizza. Så vi skal vise dere den. Test ut tine rømmedressing. Aldri smakt den før. Ok. Decent dressing, low cals, 116 per 100 gram. Tåler til pizza, så trenger jeg egentlig ikke dressing, men måtte bare teste den. Som dere kan se, så er det tynne pizza der, ja. Noe som er nøkkelen til å kunne spise mye og ha mye digg topping oppå. Kunne slengt opp litt mer salat, paprika hvis du likte det, litt sånne andre ting, for å få opp volymet. For det er som regel i deien, kaloriene ligger. Så hvis du lager en tynn dei, så får du da mer mat for mindre kalorier. Key. Nå har jeg slukt pizzaen jeg lagde. Det var 1800 easy calories. Sparte mye kalorier mot slutten av dagen. Spiste litt kake, endte på pluss 3500 calories. Men det går bra. Cause we bulking. Rolig lean bulk, altså. Men dette var alt jeg hadde for i dag. Jeg gleder meg til å redigere videoen for å se hvordan lensa performed. Så tusen takk for at du så videoen. Kan vi nå 50 likes? Hadde jo vært supert. Ha en fin dag videre, så ses vi neste.